Vi har kommet til Stefan Boltzmanns lov. Og mens Wiens forsyningslov, den hadde å gjøre med toppunktet til plankurven, så har Stefan Boltzmanns lov å gjøre med arealet under grafen. Og det, den har det på den måten at arealet under en plankurve, det vil være utstrålingstettheten til stjernen. Og Stefan Boltzmanns lov sier at det arealet, eller da utstrålingstettheten, er lik en konstant gange med temperaturen i fjære. Konstanten har du her, og det gjør at vi, hvis vi nå vet temperaturen til en stjerne, overflatetemperaturen, så kan vi regne ut utstrålingstettheten til den bestemte stjerna. Og det skal vi prøve oss nå på med vår egen sol. Da må du få vite hvor varm eller hvor høy temperaturen er på overflaten, og du må vite radien. Solas overflatetemperatur er omtrent 5800 kelvin. Solas radius er 6,96 ganger 10 åttende meter. Bruk nå Stefan Boltzmanns lov til å finne solas utstrålte effekt.